tenker å gå 10 kilometer I morgen, så ta stak den, og så ta det som trening, og så får vi se etterpå hva tar det. Ja, det går ikke for seg I morgen da. Nei, det gjør ikke. Nå tar det som god ut. Og så I kveld skal du ut og spise mat her I Alta. Hva du tenker om selve Alta og plassen? Nei, I går var jeg ute og spiste rein. Det var fantastisk, og målet å spise rein I dag, når jeg får se her. Så ja. det artig å være her. Første gang jeg I Alta, det en fin plass. Hjembyen til Krog. Hjembyen til Krog, så hørte jeg at han har vært der og herjet mye. Det. Det bra. Ja. Han har jo fine treningsforhold her, og fantastisk natur, så jeg skjønner at han har bosatt seg her.